står her ute ved sidebordene, hvor vi har fått med oss Monica Vaka, som dessverre I det jeg kom for å intervjue deg, ble slått ut her med ja, 36 spillere igjen. Ja, det stemmer. Hva skjedde? Nei, jeg var super short. Jeg hadde to big bets igjen, så da... Jeg fikk det på, eller jeg hadde ett big bet igjen med 10er på tørn, og så rivra dessverre veddeglien sleit. Veddeglien, ja. Hvordan det å spille Limit? Altså, hva synes du om det? Synes du det et morsomt turneringsformat? Det noe du har lyst til å spille mer av? Ja, jeg har jo spilt en del, så jeg liker det veldig godt. Det litt kjedelig I begynnelsen, men nå når det kommer så dypt I turneringen, da, det da det begynner å bli kjekt. Store big bets, altså hver portelle, så ja. Vi gleder oss til å ta den med inn, vi. Ja, jeg satser på det blir den, ja. Satser på det blir den, ja. Men når vi hører om Veddegli, så tenker jeg kanskje vi må gå over og si hei til Vedde, som har denne velkjente, legendariske glien som alle refererer til. Altså, ligger det noe I det? Tja, jeg tror det har blitt bygget opp litt, men jeg liker å spille på det også, da. Det skal sies. Hvordan har det fungert I dag? Det, jo, Veddeglien har funket sabla bra. Jeg kan jo ikke bomme på en flopp, så det... Jeg skal ikke si at det er min grunn til at jeg har så mye chips. Det har rett og slett bare vært walk in the park hele veien. Men det et paradoks. Altså, man tenker jo kanskje på No Limit Hold'em som spillet der det, man virkelig tjener chips på treffe. Men altså, hvis du går ganske godt, så jo Fixed Limit kanskje stedet hvor du kan bygge raskest og mest stabilt hele veien. Ja, det, både og holdt jeg på å si, men ja, det jo det å finne tynne verdispots og rett og slett forstå seg når du foran og når du bak, da. Rett og slett. Lykke til. Jo, tusen takk. Og da tar vi turen bortover hit, fordi at her har vi jo en... Altså, de av dere som spiller mye poker kjenner ham godt. De av dere som liker å se TV-bord med litt action kjenner ham godt. Og de som liker chips på bordet sitt hater ham ganske intenst. For akkurat nå så det en mokri som nok en gang stacker opp. Altså, du for god for det? Nei, det bare mye flaks, egentlig. Dette et spill jeg aldri spiller, så... Hva synes du om å spille turneringsfikst? Det helt greit. Det litt gøy. Det gøyere nå enn det var I begynnelsen. Gøyere nå enn det var I begynnelsen. Og hvis vi får deg på TV-bord etter hvert, får vi en vanlig intensitet fra Kajan da, eller? Helt 100%. 100%. En ting som sikkert at vi har profiler som går veldig godt på sidebordene, og det blir spennende å se hvordan det her utvikler seg. Akkurat nå så det altså 5 bord igjen, straks ned til 4. Dette vidåpent, jeg gleder meg.